Gunn i lyngtvei til Bykle, saumer han kvendebøna. Og saumer først den svarte stakken, og så den kveite. For storleiken trengs det två mål. Det er bringeveida og lengda på kvende. Gunnil meler tid og klipper av de tre feddene til bakstykket. Så legger hun valmålet som hun skal bruke til fang oppå feddene, meler tid og reiver av två breide. Og dreger feddetreene ut og fedder. Et adde stakkedelene er sauma i håp, dreger hun inn fire rynketreer, fremt med øvre kanter. Og klipper opp loten og bruker han ferige opp lotet som mål. Etter øvre kantet på opp lotet tråkler hun av kanting av svart klei som hun løyesaumer. Ordet løyesaume henger ihop med at de setestall kadde ullgåne som var bruket til saume for løyegån, eller løye. Løyesaumen var gjort på freihånd. Og så at han allstøtt gjenge ut ifra midtlinje. Inte med midte av kantingen slær hun først han kveite krok på masjein. Og saumer ifra midte og utette til båkanta. Hun ritar opp kroken og saumer. Og gir ferdig krullene, og helt til slutt mittrosa på opplotet. I to hev løysa om akantinje, tråkler hun av stykket rått klei på opploten. Hun seter av sylvbordet inte med øvre kantet av de rå klæet, og saumer på åtte stoppa av sylvbordet. Siland eller fastland var sommer på. Ein på hver lene av midtrosen på opplodet.
Oløyesaumer Leina er leininje som skal sitte etter øvre kantet på stakkefanje. Til rittesnår for flekkesaumen bruker hun sultan. Ellers saumer hun på freihånd. Leina er sett på stakken, og den sauma delen var smalkanta med rått klei. Ploten var sauma på stakken. Hun finner midten på stakket bak og midten på opplotet og saumer ut til hver line. På nære kantet av stakket skal stakkskåren settes. Han er sett i hop av tre deler. Hun reiver kveit valmål til de neste skåren. Hun saumer i hop lengden. Bretter tøy i trefall og saumer flere stikninger. I stedet for å legge valmål i trefall, kan hun legge inn ei anna steiftøy. De to øreskårene som er av svårt valmål, var laget på samme måte. De var brettet tveifalt, og som eilegg bruker hun steift bomullstøy. Hun saumer på den råe klesliste. Den andre skåren var sauma på den neste. På vrongen saumer hun ara med leggesaume i kantet mellom de første og de andre skåret. Hun saumer på stakkskåret av rått klei. Den tredje og siste skåren er sette på, og hun saumer på den grønne stakkskåren. Stakkskåren var satt på stakken helt til slutt. Hun legger stakkekanten oppå den grønne kåren og saumer av masjeinstikning.
Hun saumer skåren fast på stakken med fallesting. I høyre seien er lommeåpningen. Hun måtar tid og klipper av stakkskåren. Hun kaster riv i sårkanten, saumer i hop enden på skåret og leker i stakkefanje. Hun skal brå til stakken. Da finner hun midten på stakket bak, og lager två bretter på bakstykket og två på framstykket. I hver brette saumer hun igjennom både stakkskåren. Hun saumer kveitestakken. Lengda var avpasset etter svåtestakket. Hun reiver av fire leikebreie stykker. De två fangbreidene er rette. Bakstykket er sneier hun. Da bretter hun tøystykket på skrå, så at hun fær 2 3-parter og 1 3-parter og klipper. Hun legger stakken dobbelt og klipper skrått av et lite stykke der fastland skulle sitte. Stakkedelene er saumet ihop. Etter øvre kantet dreg hun inn 3 rynketreer. Oppploten, leina og stakkskåren er som til svårtestakket. Men det er øyre farger. Hun sitter på leina. Gunhild hev den ferdige stakken inn i den svarte. Den neste kanten av svartestakkskåret skal gange kant i kant med øvre kanten på kveitestakkskåret. Hun lager brett inn på de kveitestakke etter brett opp på de svarte. Både stakkene er ferdige, men de må hange 1 års tid før de kunne brukes. Hun klipper blåkopta etter mønster.
Det er rygge, framstykke, ermer og ermespjøl. Hun legger koptedelen oppå fårtøyet og klipper fåret. Hun fester i hop framstykket og fåret og kanter med grønt klær. Hun løye saumer de forsilige koptedelen, før hun lå saumer kopta i håp. De ulike delene til blåkoptun er løyesauma, og sylvboro er sette på dem. Gunhild sønner fram de ferdige delene til blåkopte, før hun sauma dem i hop. Gunhild begynner på mannsbunaden. Med av såpestykket riter hun opp buksedelene etter mønsteret. Hun klipper buksa som er av svart valmål. Hun hever også klippt på freihånd. Til sinfoen bruker hun geitesinn. Det er de ulike delene til buksen. Det er frambuksa, nær i bakbukset, ryggstykke, opploten, sinfoe og sinkantinge. Hun sinnkanter frambuksa. Hun setter på grønne klærskvåra. Da saumer hun de dobbeltlagte tøyet til sinkantingen på de ene frambuksedelene. Så saumer hun de to frambuksedelene i håp.
Frambuksa er ferdig. Bukselåki, som av grønt klei, var tråkla på frambuksa, og det var sett på det av stykket sultan. Hun løyesaumer låki. Hun slær opp løsenheten og lager krosser av rødt perlegån, som hun fydder inn med ullgån. Løsenheten er hovrosa på låket. Til slutt smalkanter hun låket med sinn, forer det med valmål og lager av par nappehål. Hun plasserer lommeleppen på bakbuksa i høyde til bukselåket på frambuksa. Hun saumer ihop høyre og venstre bakbukse. Så saumer hun bakbuksa og frambuksa ihop i skrittet, og så tek hun saumen på innsiden av legget. Hun hever sett på saumen ned og legget, og ser til han grønne kvåri i siden på frambuksen. Fram og bakbuksa var sauma i håp i seio. Ho bankar ut sauman i skrittet og sete på an valmålsleppe i krosset der sauman møytest. Dette er for at det skal være sterkere og veinere, og at det skal være bedre å sitte. Buksa er ferdig. Det er bare etter å prøve til lengda på opplotet og saume nappehålet for silnappen. Vesten var ihopsett av rygget, framstykket og kraga. Framstykket og kragen er av svart klei, fora med kveit valmål, og ryggen er av kveit valmål. Til kareskjorten bruker hun lakenstøt, og ei ferdig skjorte som mål.
På sortebolen er det sett herrbora eller akselstykke. Kvendeskjorta er av feint lerept. Akselklutene og kragen er sauma på bolen. Gunhild har sauma manns- og kvendebunaden og søyner fram nokre plogg før hun legger dem bort. Det er første mannsvesten. Så mannskjorta. Blåkorta med et par svikler og sviklelekker og 16 syllnapper hører kvendeklæa til. Stakkan skulle henges bort så den ikke misser for meg. Beste hange da i hver stånd i loppet, og så skulle det hange minst ett år før det var tekne i bruk. De øreplodje var lagde til dømes i en kiste. De tradisjonelle setesdalsdraktene lever videre i de høytids- og festdraktene som manns- og kvendebunaden i Setesdal er.